Storhamar bygger opp. Arne Bergseng. Arne Bergseng til Erik Kristiansen. Det scoring! Det scoring, og det 1-0 til Storhamar. Og det Erik Kristiansen, spiller nummer 20, som sørger for 1-0 til Storhamar. Det ser vi nok en gang hvordan Arne Bergseng bygger opp dette her fra siden. Og legger pucken inn, og Erik Kristiansen skyter, går via keeper og triller over streken. Og da konstaterer vi altså at Storhamar har tatt linjet altså til 1-1. Her ser vi hvordan han er helt mo alene og klart for utligning. Får Ørjan Løvdal pucken og dundrer pucken i motsatt hjørne og vant 7-2. Her kommer imidlertid stjernen. Det er stor sjanse, det er scoring! Det er scoring! Så har en ny kjempesjanse. Skal vi få økning til 4-1? Ja, det gjør vi! Og det er spiller nummer 15, Trond Magnussen. Trond Magnussen, og da var det... Godt skutt, scoring! Scoring! Og redusering til 4-2. Og da er spørsmålet, var det skuddet fra nummer 6, Jan Roar Nordstrøm, som gikk rett inn, tror? Eller var det en styring foran der? Jan Roar Nordstrøm. Skal vi si det var han som scoret? Nå skal vi se her. Om noen var på den pucken. Nordstrøm skyter. Og så er det... Ja, den er borti Patrick Eide. Den er borti Patrick Eide.